Når vi hører hans lag av livets lager, og man får forlørdag denne jord, for man skal puse ham, men så er det himmelen. For den er snygg, og den har just vært på dusj. Den er klar og god fein, og har just vært på dusj. Hvis man får til å spille med ham, så blir jeg glad.